Se på laget som kommer her i sort og hvitt. Det er Odd, det er laget. Odd Fan TV, Alexander. 3 poeng, 2-1. Det ble nydelig vær, og jeg hadde med jakke, men jeg måtte jo ta den etter 13,5 sekunder. Men det er VAR som er hovedpersonen her i dag, for å si det på den måten. Hva tenker du om en pause på bortimot 10 minutter her før, i første omgang, da, for å sjekke om det er offside på scoringen av 12? Altså, for å si det enkelt, da, så hadde vi vinner i kampen uten VAR, så hadde det vært en veldig gøy kamp. Men det holder ikke målet altså, å bruke så lang tid på en avgjørelse som egentlig uten VAR skal være relativt enkel. Altså, det er jo selvfølgelig, så det kan være noen marginer og noe sånt, men når du tillater seg å bruke så lang tid, så har du ikke forståelse for hva det gjør for en fotballkamp, både på banen og på tribunene, for det ødelegger alt, ikke sant? Også det ødelegger momentum her i kampen. Altså, det ødelegger for oss som ønsker å skape stemning, for vi er jo avhengig av at det er at det skjer noe. Ting, ja, ikke sant? Så for vår så blir det jo, altså det blir jo et vakuum som egentlig ødelegger stemningen for store deler av kampen, mener jeg da. Er du enig i straffa, at VAR gikk inn og tok den da? Nei, altså, det er jo, jeg hadde levd fint med at, altså jeg, for meg ville vært det viktigste å avskaffe VAR, sånn sett over tid. Altså, straffa er grei. Jeg synes ikke det er noe å si på den, men igjen, altså det, jeg synes jo at vi kan ikke klage på det som er det som går imot oss, og applaudere det når det for en gang skyld går vår vei. Da blir vi dobbelt moralske. Da kommer vi ikke noe vei med vårt argument i hvert fall. Kjapt om det sportslige, da, selv om det ikke er hovedtema i dag, vinner 2-1. Det er, som jeg nevnte litt når jeg hadde en kommentar her også, det er fryktelig solid defensivt, og så er det fortsatt ganske mye å gå på offensivt i mine øyne. Ja, det mangler litt på den siste tredjedelen. Det er ikke noe tvil om det. Jeg synes jo det kanskje blir litt upresist. Altså, vi klarer jo ikke ofte å skape overtall der ballen er, synes jeg. Så det blir veldig mye 1-1, 1-2. Da blir det balltapp offensivt, da, med å jage ballen igjen. Og så klart vi, det er vi fortsatt gode på, for vi vinner noe. Altså, vi styrer jo stort sett spillet, i hvert fall i store perioder. Så det er jo bra, men vi må tørre mer. Ja. Alexander, takk skal du ha. Takk.